Den vestlige verden har lånt fra fremtiden. Dette er noen av årsakene til den finanskrisen som har rammet oss, mener Christian Anton Smedshaug i boka som kom i dag. Smedshaug advarte om og varslet om den forrige finanskrisen og europroblemene som vi ser i dag. Du skriver blant annet i boka, velkommen forresten, at i Vesten er det satset på finans, forsikring og fast eiendom, og at dette også har bidratt til den omfattende krisen. Hva betyr det? Det betyr jo først to ting. Det betyr at det, vi har hatt et gjeldsdrevet system der vi over tid har blåst opp verdiene i eiendomssektoren på bekostning av tradisjonell produksjon, altså industriproduksjon. Og vi ser jo da at Kina har gått inn og overtatt veldig mye av dette, og på et globalt bilde så har Vesten tapt produksjon og penger, og mye av din produksjon og de pengene er da overført til Østen. Så dette er i en totalt bilde som dette må ses. Du skriver også at vi liksom satser på fritidsaktiviteter og ting som ikke er håndtagbare, mens Kina satser på denne produksjonen, og at vi gjør en feil her. Hvordan synes du at man skal snu den utviklingen? Det må jo snus gjennom at vi må endre fokuset i både utdanningssystemer, i den økonomiske tenkningen, og også i forhold til eierskap til framtidens industri, og at vi er villige til å innrømme at det har vært gjort feil, og at den gjeldsittende situasjonen vi er oppe i, den skyldes en del basale, grunnleggende feilgrep som vi må reversere, og da er det, tror jeg, riktig å se på da utviklingen mot de som er vinnerne, altså i Asia og særlig Kina, i forhold til hva som har skjedd i våre egne økonomier. Dette er jo det praktiske livs eksempel på forskjellige økonomiske strategier. Og du begynner med helt konkrete eksempler. I en av avisen i dag så skriver du også at nå må man være slutt med rentefradrag på boliggjeld. Ja, jeg sier vel ikke akkurat slutt, men altså at vi må ta en gradvis nedtrapping på en ryddig måte, som gjør at folk får både tid til å tilpasse seg, og at man kan da få en nedtrapping for eksempel over 4-5 år, og dette er fullt mulig nå når vi har så lave rente, for da betyr det rentefradraget lite, så det er en ideell tid å gjøre det på. Og hvis vi er heldige, så kan vi gjøre det tidsnok til også å stoppe en mulig norsk boligboble, for også norske boligpriser er blant de som har steget mest i Vesten, og det har ikke vært noen vesentlig korreksjon. Ser du en norsk boligboble? Skal du se på grafene, så ser det jo absolutt sånn ut. Nå er det riktig nok mange gode økonomiske forhold i Norge som har gjort at vi har unngått å fått nedturen, men ingen trær vokser inn i himmelen, selv ikke i Norge, så langt jeg kan skjønne. Når sprekker bobla? Jeg må bare spørre. Ja, jeg skjønner det, og jeg skulle gjerne ha svart for å si det sånn, men i USA så sprakk jo boblen og renten begynte å stige. Da sprakk subprime-boblen, da greide man ikke lenger å opprettholde betaling av stadig mer renter fra en økonomi som var presset av manglende real inntektsvekst. Så før renta stiger, så tror jeg ikke boblen sprekker, men det er klart det er en joker i arbeidsledighetsnivået. Og den, da bobla sprakk i USA, så var jo konsekvensene mye større enn selv de største ekspertene kunne forutse, eller ville forutse. Det var nok mulig å forutse, for det var jo mange som for så vidt har spådd det, og det er jo skrevet bøker som beskrev dette helt ifra 2002-2003, men det er jo også synliggjort gjennom vurderinger både fra økonomisk organisasjon i Storbritannia og fra Internasjonale Pengefondet, som sier at dette skyldes gruppetenking i stor skala, at man ikke greide å vri seg ut av det som var normtenking innenfor fagfeltet. Norge har klart seg bra i ytterkanten av både finanskrisen og den krisen som euroen står i nå. Hva skal til for at vi fortsatt skal klare oss bra her på berget? Ja, jeg tror jo da at vi bør gjøre en del grep for å unngå at det som kan se ut som en boligboble sprekker med i uheldig omfang, og da bør vi ta grep på kreditten tidlig. Vi bør slå ring om vår konkurranseutsatte industri, satse på entreprenørskap, innovasjon og utdanning for å sikre at vi greier å opprettholde den produktivitetsveksten i industrien som vi er avhengige av for velferden fremover, og gjøre alle disse tingene før det smeller. Fordi vi ser nå at når det har smelt, sånn som du ser i eurozonen, så blir det en veldig famlende situasjon. Det blir lite penger til å gjøre de strategiske grepene, så vi bør gjøre det nå i de gode tider. Og da vil hver og en av oss merke de grepene? Ja, skal det hjelpe noe, så må du sannsynligvis merke det. Men det betyr ikke at dette er dramatisk, for det er mye å gå på i Norge. Velferdsveksten er høy, forbruksveksten er høy. Men vil den enkeltes velferd måtte reduseres noe for å kunne imøtekomme en sånn krise?
Ja, i den grad vi får gjennomsnittlig befolkning da kan prate om en redusert velferd, så tror jeg nok at vi kan si det, men det tror jeg da vil være en investering i fremtiden som gjør at vi senere og våre barn vil få en bedre situasjon. Og det er jo det å kunne greie å tenke med litt plan som har vært Vestens store problem, og det må vi prøve å ta grep om før det for sent. Vi må kvitte oss med litt med egoismen da, Steinar Mediaas. Du er økonomisk kommentator her i NRK. Det er jo det han sier. Ja, han sier det. Og det som er spennende med Smedshaug, det er at han er jo ikke økonom. Han er økolog. Og han snakker jo på mange måter i økologiske termer. Han ser at det som ikke er bærekraftig, det er jo slik økologer snakker, det er heller ikke levedyktig. Og så bruker han disse brillene og sin evne til å se store sammenhenger til å analysere det som skjer rundt oss. Og da har han altså greid å knekke koden før det braket løs, og derfor så er det veldig spennende å høre på han i dag. Men altså han knekket koden før det braket løs, og så var det ingen som hørte på han da, eller? Det var jo noen som hørte på han, men de var på en måte litt sånn marginale i ulike miljøer. En mann som Nobelprisvinner Josef Stiglitz sier jo at det mest overraskende var at dette var overraskende, men altså likevel, når han antyder at vi kanskje er på vei inn i en boble som kan briste en gang til, så synes jeg det er verdt å lytte til det, ja. Mm. Og jeg leste i boka det perspektivet på Kina, hvordan Kina, mens Vesten har på en måte nedsyltet seg i gjeld og levet på gjeldsfinansiering, så har Kina systematisk styrket produksjonen, de har skaffet seg ny kunnskap, de har gjort stikk motsatt. Ja. Og på mange måter har de jo gjort noe av det som jeg må si også Norge gjør, da, for de har også saltet penger, og de har investert, og de har altså orden i boet sitt, men de gjør det litt annerledes, og de har på en måte, det forunderlige er at kineserne har en slags leninistisk kapitalisme, som viser seg å være en litt overlegen nå kapitalismen selv, og det tror jeg bekymrer både europæere og amerikanere. De tar så å si innersvingen på oss, altså. Og det er det vel grunn til også, å bekymre seg litt over utviklingen, sånn som det ser ut nå, eller hva sier du som er Jeg tror kanskje man skal bekymre seg mer enn litt, ja. I hvert fall hvis man tar utgangspunkt i eurozonen og de store utfordringene i USA. Så kan vi bekymre oss mye der, og så kan vi bekymre oss litt hjemme. Og konsekvensen av den bekymringen bør være å ta grep og håndtere mange av disse negative trendene før de blir uhåndterbare. Og mye er for så vidt også positivt i Norge, men faresignalene er også tydelige, og det er helt avgjørende, tror jeg, at vi håndterer det før boblene sprekker av seg selv. Du skriver også om et begrep som heter kreativ knusing. Kan ikke du kort forklare når et samfunn faktisk har nytte av det? Jo, det er jo da Josef Schumpeter som introduserte det begrepet på 30-tallet og sier at i nedgangstider så ligger det også muligheter. Og hele problemstillingen kan si i den vestlige situasjonen er at vi har vært så livredd for nedgangstider at vi har på en måte ikke vært villige til å ta de nedgangstidene som rydder ut de dårlige elementene av økonomien, skaper gunstige forhold for innovatører, de får kjøpt billig, rentene synker kanskje, trykket synker i økonomien, du får tak i gode folk, og så skapes det nye produksjonsformer, det skapes nye selskaper, og så kommer man styrket ut av disse mindre nedturene. Når man ikke er villig til å ta de mindre nedturene og akseptere denne prosessen med kreativ knusing, så får man da til slutt en kjempestor nedtur som kan risikere å bare bli en knusing. Og der er det jo du måtte stå i Europa i dag. Altså, hvordan skal du få dette til å bli kreativt og ikke bare en nedtur? For en ting vet vi, og det er at nedturene kommer om de er små eller store. Ja, og i dag melder Tyskland fra at de halverer sine vekstanslag for neste år, og Angela Merkel advarer mot optimisme frem mot møtet i helgen. Så det er dårlige meldinger hele tiden i dette perspektivet. Tusen takk for at dere kom i studio.